til en ny video. I dag så hadde jeg bare tenkt å ha en litt sånn chit-chat høstsminke-ting, fordi jeg følte for å bare snakke litt på kamera, og sminkevideo var det som kom opp i hodet mitt, og ja, jeg er ikke den største fan av sminkevideoer, men det får egentlig bare gå. Så i dag så skal jeg bare sminke meg, sånn det jeg vil kalle en høstsminke, og så, eller liksom min type høstsminke, så det er ikke noe sånn fasit. Det første jeg skal bruke er L'Oreal Lumi Magic Base, en slags primer med veldig mye glød. Og sånn. Og ja, den her er litt møkte. Og jeg har den MAC sin sånn strong cream. Men jeg liker faktisk den her mye bedre, for den her er mye lettere på huden. Ja, det er en veldig god dup da, til den her MAC strong cream. Men så synes jeg nesten den her er bedre. Men nå er klokka sånn 8-ish på kvelden, på en mandagskveld i høstferien. Jeg har ingenting å gjøre, så hvorfor ikke bare sminke seg litt? Så ja, da skal jeg bruke min favoritt foundation. Estée Lauder sin Double Wear, og den her er i Ivory Beige. Og den her passer, jeg vet ikke om den er litt for brun for meg nå, men jeg bruker en Damp Beauty Blender. Fra Beauty Blender. Jeg pleier å bruke litt sånn selvbruning, eller ta litt sol. Det er ikke bra å ta sol. Altså, jeg oppfordrer ingen til å ta sol, men jeg er snart 18, og jeg velger å gjøre det med min kropp. Ja, det er liksom, jeg bestemmer helt selv hva jeg vil gjøre med min egen kropp, men ja, det er aldersgrense på 18 år. Å ta sol de fleste steder. Så bruker jeg min Maybelline Anti-Age Trofaste Concealer, den her bruker jeg hele tiden. Og til dere som spør hvor man kan kjøpe den her, jeg sier det i hver video, men det er fortsatt folk som spør. Jeg har kjøpt den i London, men man kan kjøpe den på Douglas.no og sånn. Jeg elsker den her, og jeg har den i Light. 01 Light, eller noe sånt. Ja, nå glemmer jeg. Jeg glemmer hele tiden å prate. Da mener jeg at jeg skal prate, men nå bare finner vi på noe å prate om fort. Så det er veldig mange som spør liksom sånn, hvem religion jeg har. Jeg er kristen, fordi, eller jeg er liksom døpt og konfirmert kristelig og sånn der. Og da er liksom den, jeg vet egentlig ikke hva jeg tror på, men jeg tror samtidig på Gud og Jesus. Men jeg er ikke sånn, følger ikke samme livsstil da, som kanskje de veldig troende kristne, om jeg kan si det sånn. Jeg tror at det er en Gud og en Jesus som har fantes, og jeg tror at Gud hører på meg når jeg kommer med mine bønner om forskjellige ting. Til det stykket så vet jeg ikke i hvor stor grad jeg tror på det, på en måte. Nå skal jeg i hvert fall bruke min Chanel Soleil Tandy, nei, Soleil Tandy Chanel. Å herregud, jeg elsker den her, og den lukter seriøst solkrem. Look. Jeg har ikke brukt den så sykt mye, men det er liksom sånn veldig naturlig bronsa krembronser da. Som dere ser, det er ikke sånn, den er jo ikke sånn kjempekald heller, så det ser jo veldig, det er ikke sånn contour, det er jo mer bronze, ikke sant? Jeg bare bruker den her til å bronse opp der jeg senere kommer til å legge litt sånn bronser. Som sagt, så jeg bruker liksom NYX sin sånn her pen og den her, og jeg liksom bytter litt på. Ok, så mitt favorittpudder akkurat nå, det er NYX sitt HD Finish Powder i sånn kompakt. Kan hende man får litt sånn hvitt gjenfinn når man driver å ta sånn blitzbilder. Jeg har ikke testet det ut sånn veldig. Jeg har nok troa på at man kan få det. Men jeg elsker det, for det matter huden sykt, og altså, det blir sånn hele dagen. Og samtidig så får man bitte litt glød akkurat det man trenger. Fordi, men ikke sånn at man ser oljet ut, om man kan si sånn. Så det jeg liker å gjøre etter at jeg har pudret ferdig og sånn, det er å gjøre øynbrynene. For da sminker liksom all sminka senere er mye bedre hvis jeg gjør øynene nå. I don't know why, but yeah. Så jeg bruker min Anastasia Deep Brow Pomade i chocolate. Med en make-up-make-up-kost. Jeg vet ikke hvem nummer det er eller noen ting. Det står ingenting på noe mer. Det er veldig dårlig til å prate mens jeg gjør øynbryn. For når jeg liksom gjør øynbryn, så konsentrerer jeg meg så sykt. Jeg kan prøve å forklare litt hva jeg gjør. Jeg liksom tegner grunnlinja under brynet først. Hvordan jeg vil at formen skal være på en måte. Under. Tar jeg og så fyller jeg inn halen. Og så liksom jobber jeg meg innover da, fra enden og innover. Og her inne så pleier jeg bare å gjøre sånn noe strøk. Og enden på brynet, den tar litt tid å gjøre faktisk. Noen ganger så bare samarbeider ikke i øynbryn i det hele tatt, men jeg vet at chocolate er liksom litt for varm for håret mitt. Jeg har grått hår, og det er veldig kaldt. Men jeg bruker en brow gel etterpå som er litt mer gråbrun, og det funker veldig bra å korrektere. Så det er liksom at øynbryn er det verste å gjøre, men samtidig det beste. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare den der settingen, men det er så lett å fucke opp et øynbryn da. Men det er altså så gøy å gjøre øynbryn, fordi det blir liksom, det blir nesten forskjellig hver gang, og så kan man liksom gjøre det meste med det da. Det er veldig lurt å, et tips jeg har når man gjør øynbryn er liksom å ha et speil langt frem, og så et speil her, fordi da får du liksom synet av øynbryn ditt.
som andre ser på en måte, eller som du selv ser på lang avstand. Og så får du liksom fylt inn alle de små spotsa da, som er viktig. Jeg vet ikke om det er noen mening, mamma, ja. Og så, da har vi det jeg skal bruke. Dette her er Brow Artist Sculpt fra L'Oreal Paris, ja. Den her er i Grey Brown, eller Cold Brunette er det kanskje. Ja, Cool Brunette. Hvis dere ser så har den en sånn sponge på en måte på ytterst, og så har den børste, og det betyr at da kan du fylle inn de områdene som du ikke har fått fylt inn ordentlig med den andre. Altså, du kan liksom fylle inn her da. Da så skal jeg bruke Brow Duo Pencil, Conceal og Highlight. Jeg bruker bare den highlight-fargen, for at den conceal-fargen syns ikke under brunnen mitt, og da føler jeg ikke det er så veldig mye vits, for den er liksom samme farge som jeg pleier å ha under brunnen. Og da bare pleier jeg å clean opp. Altså, gjør det skarpere, gjør brunnen mitt skarpere, dekke hvis jeg skumper litt. Jeg liker hvordan jeg sitter her og liksom fremstår som jeg er en beautyguru, men egentlig så bare gjør jeg noe jeg liker å gjøre. Men hei, det er ikke noe fasit på hvordan man skal sminke seg. Spesielt å prate om i dag. Jeg er liksom litt tom. Jeg har liksom ikke så mye å snakke om. Det som er litt rart med meg nå, det er at jeg fortsetter på unnskyld. Nå så går jeg tilbake til contour, highlight og alt det der etterpå. Jeg vet ikke hvorfor jeg liker å gjøre det her på den måten, men i hvert fall. Da bruker jeg Urban Decay sin Primer Potion i Eden, fordi jeg kan lukke døra. Og jeg liker den her fordi den dekker veldig mye av fargen på øyelokket mitt, og så setter fargen seg mye bedre. Ok, så nå skal jeg bruke to øyelokkepaletter. Skal jeg prøve på Coco Blend og Meet Matte Trimony palette. Vi starter med Trimony og bruker Matlin på hele øyelokket. Okay. Og da skal jeg bruke Matte Loops, som er den fargen der. Den skal jeg bruke i øyelokket. Nei, øyelokket sier jeg. Ja, nei, shit, sier øyelokket. Det var jo ikke den putta den da. I globalen. Se på meg, jeg sitter her og kan alle disse fancy ordene. Men nå har jeg høstferie, og så den her uka den her kommer ut på, forhåpentligvis. Skal prøve å få noe av den der filmeren, men Reed og Matt Kumar sammen. Jeg har ikke postet så mye. Eller jo, jeg har postet, men stoppet litt. Og det er rett og slett for at noen ganger så er man lei seg. Noen ganger så har man bare ikke lyst til å gjøre det man elsker. Faktisk, det er faktisk sånn. Noen ganger så bare føler jeg at det er riktig for meg å ta en liten pause. Det er ikke nødvendigvis en pause, men bare sånn, ta meg selv en pause fra meg selv, på en måte, om det er mening. Bra ting skjer, ting har ordnet seg, men ok, what? Da skal jeg bruke Freshly Toast. Jeg elsker den fargen her, og jeg bare legger det liksom uti her, ja. Og så skal jeg ta litt av Beans Are White, og legge helt uti her. Nå så skal jeg bruke den shimmery fargen der, som heter Sweet N, Sweeter N. Og den skal jeg bare legge liksom på liksom midten av øyelokket. Eyelash extensions-delen, børste vippene. Eller, jeg har tenkt å lage en hel video på øyevippe extensions, så jeg må bare finne ut hva jeg skal snakke om. Jeg fyller på sånn cirka hver tredje uke. Nå skal jeg bruke NYXIT Contour Palette. Og jeg bruker fortsatt disse to fargene her. Jeg er bare veldig forelsket i absolutt alle fargene. Men jeg gjør meg at en farge jeg ikke har brukt, det er den der. For jeg skjønner ikke helt hva det er for noe. Det er litt skimrete. Skjønner ikke helt, liksom. Skjønner ikke helt greia da. Gjerne fortell meg om dere, hva dere skal høstferie inn. Jeg vet at mange har høstferie uka etter meg, eller samtidig som meg. Da skal jeg ta og konturere med den fargen der. Jeg bruker alltid de samme. Jeg bruker sånn MAC 168 kost. Blender jeg det litt ut, sånn at det ikke blir sånn veldig. Og så er det blush, og jeg bruker faktisk den her fra Sigma, som er et Aura Powder, og den er i Cordy Rosa. Don't know if I said that right, but den er veldig fin, dyp, nesten litt hint av brun i den, synes jeg. Blush. Ok, så da skal jeg bruke min kjære MAC Soft & Gentle Highlighter. Elsker den her, jeg elsker den nesten mer enn Anastasia sitt Glow Kit. Og da bare, jeg fikk et hår inn i øyet. Det er veldig mange som lurer på hva den kosten jeg bruker heter, og hvor den er fra og sånn. Den er fra Suiva, det er en Luxe Face Focus Brush. Jeg bare elsker å bruke highlight nesten overalt. Jeg tar Embellishment, den har vi, jeg har ikke prøvd den før. Nå bare bruker jeg denne lip lineren fra NYX, den passer jo ikke det helt tatt, men jeg må bare bruke noe. Ok, så her er fargen. Den passer ikke med lipliner, men vi får bare, ja.
egentlig looken. Nå er jeg litt mer glad i sånne kalde leppefarger enn varme. Jeg vet ikke hvorfor. Det bare fascinerte håret mitt, synes jeg. Så håper virkelig dere likte denne videoen, og ja, altså, selv om den ble litt crap og ikke hadde så mange ideer. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!